Ja, jeg heter Alf Johansen og 75 år. Vokste opp i Brennelv i Porsanger. Da jeg var barn, så var et av høydepunktene i året var å dra ut i fjellet og finne tak i juletre. Det gledet vi oss til, og det var noe vi så frem til bestandig. Det var et år at far min var forsinket med juletrehogsten, og jeg og en kamerat i bygda fant ut at vi skal dra selv til fjells. Vi var nok ikke mer enn kanskje 8-10 år, jeg vet ikke sikkert. Vi reiste opp i Brennelvdalen, og det er ikke så bra med furutrær i Brennelvdalen. Så det var langt imellom det som kunne egne seg som juletre. Men til slutt så fant vi et tre som vi mente var fint, og da satset vi på at vi skulle ta det. Vi hugde det ned. Men da vi fikk det ned, så oppdaget vi jo det at det var så veldig svært at vi to små gutter i Djupsneen var ikke i stand til å få det juletreet med oss hjem. Så vi gikk til en bonde oppe i dalen. Han var en veldig snill mann, og han hørte på oss og syntes synd på oss og sa det at det juletreet skal vi nok få nærmere, i hvert fall ned til gården hans. Så han selte på hesten og tok sleden, og vi kjørte med hest og slede opp til treet. Og fikk det ned til gården. Og nå var vi halvveis. Men å få den fra gården, altså Fossestrand, opp i Brennelvdalen og ned til Brenner, det var mange, mange kilometer. Så vi var jo bare halvveis. Nå var vi så heldige at kameraten min sin far hadde lastebil. Og det var brøyta vei et stykke oppover. Så det endte med at far til kompisen min, han kom med lastebil og hentet juletreet. Og vi fikk det hjem. Men når vi kom hjem, så oppdaget jo det at vi hadde bare ett tre, og vi skulle egentlig ha to. Vi var jo 2 stykker. Og juletreet kunne vi ikke dele. Så det endte med det at vi trekte lodd om juletreet, og kompisen min som hadde lastebil, han fikk treet. Et av mine sterkeste barndomsminner fra først på 1950-tallet i Brennelv var kjøring med hest. Den gangen så trekte man ved fra Brennelvdalen og ned til bygda. Og de som ikke hadde hest, de kjøpte da ved av de som hadde hest. Og jeg var så heldig og fikk være med en tur som 6-7-åring med en kar oppover for å hente et lass med ved. Og det var en også dramatisk tur, for de bakkene oppover Brennelvdalen, Fossebakkene, var veldig bratte og lange, slik at når vi skulle ned med lasset, så måtte vi sette tauene med igjen, sånn at ikke sleden skulle løpe løpsk. Og den gangen tente det i meg et håp og en idé om at jeg en gang skulle bli hestekar. Men vi hadde ikke råd til hest hjemme, og vi hadde ikke bruk for hest hjemme, og det var regnet som luksus å ha hest. Så det ble med tanken, men drømmen, den eksisterte bestandig, om at jeg en gang skulle havne på hesteryggen, jeg også. Så da jeg på begynnelsen av 1970-tallet jobbet som journalist i Bergen, så kjøpte jeg meg en hest. Og jeg var etter et par år som journalist lei av å sitte på kontor. Så jeg tenkte at nå kjøper jeg hest, og så rir jeg hjem til Lakselv. Fra Bergen til Lakselv. Det er en ridetur på 3000 kilometer. Jeg hadde jo aldri sittet på hesteryggen før, så jeg måtte jo kjøpe hesten året før, lære å ri, lære å delvis sko en hest, og ikke minst lære å avlive en hest, fordi at mye av den turen her skulle gå i Fjell-Norge, gjennom Norge til fjells. Langs de gamle postrutene som man hadde da man bærte post fra Lindesnes til Nordkapp med hest. Så det førte til at jeg i sommeren 1972 reiste fra Bergen med tog, hest og tog til Voss. Og der startet turen, fordi at det var vår i fjellet på Vestland, og det var vanskelig å komme seg frem, og sneen, det var kommet mye ny sne. Så jeg startet fra Voss i begynnelsen av juni. Og i september så var jeg hjemme i Lakselv etter ca. 90 dager på hesteryggen. Og turen endte med det at, ja, det hører meg til historien at jeg skrev en artikkelserie mens jeg rei, som het Norge fra hesteryggen. Og meningen med turen var jo å studere folkelivet, hvordan folk tar imot en
farende fant som kommer på hesteryggen og banker på og ber om hus og mat. Hvordan folk reagerer etter hvert som man kommer lenger nord i landet. Så det var en veldig interessant studietur sånn sett. Den andre ideen med turen var jo å gå opp de gamle postrutene som gikk til fjells. Og de fulgte jeg da i hovedsak, så jeg var lite på vei fordi at hestens føtter ville ikke tåle det. Og etter 90 dager, 100 dager som sagt, så var jeg hjemme i Lakselv. Og jeg tok jo heller ikke den nærmeste veien. Jeg gjorde mange avstikkere, blant annet i Tromsø. Det var en avstikkertur på 300 kilometer, fordi at jeg gjerne ville innom Tromsø. Så sånn sett var det ikke noen ferietur, men det var en interessant tur. Og den gangen, på begynnelsen av 1970-tallet, så var det nesten ikke hester å se. Her i Finnmark traff jeg bare på én hest, og det var i Mollersjokk på fjellstua der. Men den hadde ikke sett andre hester på 20 år, så den var helt rebelsk og sparket fjøsen og stallen til pinneben når jeg kom inn med min hest. Så det var sjelden med hest den gangen. Og det å vandre med hest langs veien, det var så uvanlig den gangen. Sånn at når jeg skulle for eksempel passere gjennom Nordland, hvor det var veldig trangt på veien, så hopet det seg opp med folk som stoppet opp når de så denne karen på hesteryggen. Og det var jo trafikkfarlig, så jeg hadde skrevet en lapp som jeg brukte å henge på bak på hesten, hvor det sto «Kjør forbi, vi er på ferie». Og sånn sett så gikk det jo bra, og jeg hadde ingen store uheld på turen. Jeg kom frem, syntes jeg selv, i rett tid. Og den siste artikkelen jeg skrev i avisen, der skrev jeg at nå er vi fremme, og det er synd, men jeg må levere hesten på slakteriet fordi at transporten til Bergen er så kostbar. Det syntes direktøren i Nordfjells Dampskipsselskap var for galt, så han ringte og sa det at hvis du kommer til Hammerfest, skal du og hesten få reise til Bergen på første klasse ved Hurtigruten. Det skal ikke koste noe som helst. Og som sagt, som gjort, vi reiste med Hurtigruten tilbake til Bergen. Og på kaia i Bergen sto den gamle hesteeieren og sa det at jeg kjøper hesten tilbake. Så den endte sine dager på den stallen hvor den hadde vokst opp. Ja, mange lurer på hvorfor jeg av alle skulle begynne med reindrift. Historien går helt tilbake til jeg var 5-6 år gammel. Min bestefar i Brennelv hadde butikk. Og jeg pleide å være på butikken som betjent og kunne få litt godter av og til, og kanskje en appelsin, når jeg hadde vært flink. Så det var liksom lønna for å være butikkbetjent. På den tiden var det mange reindriftssamer som holdt til i området, og de handlet på butikken hos bestefar. Blant annet en som vi kalte for Ingo Smæt og Ingo Snilla, Mattis Eira og Nils Mathisen Eira fra Karasjok. De var faste gjester hjemme hos oss. Og når de kom på butikken, så kjøpte de gjerne appelsiner. Og de kjøpte ikke bare én, men de kunne kjøpe 1 og 2 kilo appelsiner, og sitte hele dagen og spise appelsiner på butikktrappa. Og det synes jo jeg var voldsomt flott. Så jeg tenkte som så at det å drive med reindrift, det må jo være fint. Tenk at de der guttene der kan sitte på butikktrappa og spise appelsiner hele dagen, og ikke gjøre noe annet. Og prate med folk. Mens jeg som da var betjent og måtte være dreng, kunne få en appelsin en gang i uka for jobben. Så da bestemte jeg meg for at når jeg ble voksen, så skulle jeg begynne med reindrift. Og sånn ble det.